Jeg elsker din mann. Din mann elsker meg. Ja, jeg vet ikke. Du har det vondt nå. Men til legen, altså. Jeg vil ikke takle deg, Atzenbakk. Du vil ikke takle deg. Åh, den der beundringen din kan du bare ta og stappe inn i den der seilere fra deg og klappe igjen. Jeg vil ha tilbake en lasko! Det ikke. Du må innse at du har tatt. Lære deg å tape! Ja. Jeg beklager deg på en måte at jeg var så jobb mot deg. Følge med meg. Unnskyld, liksom. Ja. Er det sånn? Jeg må vite det! Du kan ikke bare være det, det er mye. Tror du jeg er dum? Etter det med TV, så er det hodet mitt hele tiden. Men når jeg til og med mediterer, så... Hos meg er det blant annet. Det er bare toppen velter, og jeg bare griner. Du griner! Faen, helvete!